What goes on in your heart? What goes on in your mind? You are tearing me apart when you treat me so unkind. What goes on in your mind? The other day I saw you as I was. Ja, så standa jeg og Peter Hans her i Laugalund og for å ta seg om tiltaket som var 15. mai og i badmintonhøllene og i Klaksvik. Men først Peter Hans, jeg tar seg jo i Ville fire, og du kjenner Villa. Jeg kom å kjenne Villa da vi ikke var i 35 eller så. Han spilte vi Atlantis, og vi kom å spille her også. Først som avløsere, og så satt vi til vi driver til at det var så gøyest. Og det kom fire vi spilte sammen. Og jeg skiftet da jeg var borten til spilte Ville vi Swallows. Ja, så kom jeg å kjenne han her, og det var det tog jeg skal jo ta i spalte her, og vi løste av, og ja, så vi så spalte bare mer og mer, inntil vi så en av vi ble husorkester i Atlantisby. Ja, så Svalås, det var et orkester som du har vært vidt til å sitte stånd. Det bryr jeg helt tulja, helt her oppe i Oslo. Her vi spalte sammen. Sigbrand, Regen, Johannes Aule, som bor i Antonshuset. Her hølte vi til, vi en rockstov, vi började spela akustikgitarren. Ja, hun og jeg holdt på bare. Så når jeg satt med fyrtrus, da kom eltålen, elgitarr og en fortjerskar til det hele. Ta då var det nok. Det klarer vi nok vel vi da. Det var overførst. Og trommesel kom også ta meg i sommertall. Du har navnet Svalås, som minnes du om hvor det ble til det? Jeg vet ikke hvor det kom ut, men han har akkurat nevnt om at det var en fugl mest Svalen og... Jeg vet ikke hvor det var, om det var... Habe Sittbrand det nevnt det, etter lammene for, og... Det ble så lofta, og det var så til navnet. Men det var øyelig vanlig å bruke enske navn da? Det var ødelorkester i etter landet. Det var Færre Boys, og det var klart som var Færre Stones, og det var... Ja... Alt landet rundt så var det. Red Boys var i Hawaii, det var tulja. Og sånn var det da. Alt var jo engst av Radio Luxemburg, så man fikk alt derfra. Ja, det var en måste. Det var egentlig far som spalte noen førskoler. Men vi började också tulja att göra våra egna, men tjej i 8 år, men det var sannolikt ösnäsk. Ja, det skulle det bara vara. Men som satt så tog man inte en gång chans att lära få så vi gör det ganska akkurat smått föreslå sig själv. Nettopp. Det å si at Svalås spalte under tog, og det har utviklet seg til tikkun, og til å få så til navnet som de fleste kjenner til under Birds. Ja, hvor til navneskiftet kom, jeg var ikke akkurat hvor, men det var mange lærde år fattelig om at det var svæler der. Det er ikke den heppende som fukler, men det kan være alle mulige årsaker for det. Men det var jo Fuglehøym. Ja, vi var verande her. Og en ekstra orkester er at Birds, men det var størst av oss vi var egentlig kjent fra søster. Men så dette er Birds som vi kjenner da, på landet. Ja. Og tid, når blir jeg i Birds, og hvordan langt spalte det? Jeg mener hvis først vi spalte allmenne dansbærer, jeg var 35. Og ja, som vi nevnte igjen, så vi så spalte tar minne, eller tar alle var ikke tøtje som ikke til landet. Og ennå før vi kom inn i 60, så får vi et chans til å være husorkester her, og for å kjøpe an på show.
Det var ikke bare sede for å kjøpe amp, det var dyr. Veldig dyr. Og var det fra Simma eller? Det var fra Simma. Og det var ikke øyde, vi kjøpte trutjar voksenforskere. Samma slag som bilene brukte, men det var ganske større ganske, men det var det mest. Og det kostet 3000 kroner stykket da, og det var øyelig enn penger da. Ja, man ikke det. Og ja, vi kunne ikke stande for det selv, vi var så unge, og jeg var ikke at jeg var han stod som fyrt som kjøpere. Okay. Så at... Så var det tid ordentlig klar? Ja, men så var det så klart til instrumentalspel, det var det som var Atlantis så var det sjunk ikke nek, og det var mest instrumentalt og kjett og så annet. Og det gjør vi faktisk øysen, det er ikke tynne. Men sånn, da Beatlene alle kom i jøkkenen og vi så måtte man synge, og så vi så kjent ut i utkjøret til det. Så at, ja, det kom i tjejer, tror jeg, ta 6 tjejer, ta har vi den på til døgnet. Du sier 67 trus, 8 trus, og nu er det 2016, 18, og nu er det attervendinger hølen. Ta så med menner. Ja, det er utroligt. Det er høyt til det. Det går bare være glad takksom for det. Men så det er ikke bare færre gongtatt noe så lenge steg. Så at vi er så mye vendinger høl, jeg det tar ikke. Vi vunner det for ikke. Ja, man ikke det. Det er jo i samband med Atterutruschen Legends konsertene av tid venja. Og tid er jo et av høvesnøvnen her. Ta 5. mai, færre vi til luftene. Og tid som venja det, hva er tid? Det er Svikbranda Lytmiktar, Nils Passen og Samar og Trommen, og så er Sjålbjørn Elketar Sjålbjørn. Ja, så her er ikke slinger vassen, det er tid gå og gamle. Ja, det er han bøkken som, ja, som han var mynd av å ta, vi skal si, tjejetrus. Og det er samme mann som var veldig lukket som ta. Så det er løsendreven og halvt trus år og hatt å gjøre halvt nastan. Ja, det er for at vi er vel. Det er det faktisk. Tjejetrus, det var veldig vel gang. Vi var i havnespalt i låsen i tjejetrus. Vi stod fullt av folk som var her. Og vi tar jo til noe annet, så... Ja. Men jeg sa Petrans, vi gleder oss utrolig nekk til 5. mai, og tid er for en vendingarhøllen sånn at jeg bor fra Gåen. Jeg vet at Torri Atlantis tar venn i Øysen i fullt rønn. Så vi trodjast 5. mai til Atterutruschen Legends konsert. Gå etne ved venningene og holde seg endelig hinnom. Takk for det, og takk for at du gjør det tiltaket, og at det er jo noe holdt særlig. Men som jeg sier vi vil, Petrans, det er sannelig en høyre for åkken at Atlantis og Birds er vi omframt alle hinner som er det. Men vi høres, vi nærre info av Lutsen til 17, og adgånger mest sånn at vi har sett til Sølv i Hesar vikene. Så det er bare å fylle vi, og et godt spennende tiltaksstand for fremover. What goes on